Ja, god kvöld, og vi er hjertelig velkommen til disse konsertene til Silva-køren. Vi er støtt i Silva, her i Fuglafire, og er heimasamkomne, kan man si. Og køren er støttene av egen av lærkene enn som av vår. Vi fører kvöld at Sintja Jola Sanchez, og hesten her første vi sunker, han kalles Tidsu først å komme. Han heter en gammal latinskur salmor, og som Victor Danielsen tutte. Om man har lyst til å løte, og tar jeg av byen av bøn, så fører vi til å synge en annen sang som heter Hiraner. Disse sanger har sin opprunnet her i Fuglafire, og til Ismar Johansen, som har gjort som har Irstan, og til Eion og Letsjene, som har gjort leie. Vi har kvalt vi skulle ha en konsert for avhøreren her i salen, men omstående gjør at vi ikke har mulighet, så vi har valgt at strømme disse konsertene, og vi vågner at det er til glede for mange. Så en av dere hjertelig velkommen. Jeg skal lette disse løtene i Herrens senter. Gå og feir, vi takker deg for at vi kunne være her i kveld og synge, og vi ber om her at sangeren, årene skal komme ut til folk, så at de kunne få være oppbygd og være trøstet og få glede i hjertet her. Vi takker deg for hans høgtøy som vi er kommende nå, og vi ber om her at du sikner hans i julen og en særlig hatt til hver stekken. Takker deg for hans muligheter vi har, at få glede i bådskapen ut, og på hentet maten vi at strømme og sende Jøkken Sjønvarsberg. Sikner til hans løtene til dere, og hver nøystekken som morsdag i kveld. I til navn. Amen. Jesus, Guds son, till hjärnan
Ja, jeg ser først å si god kveld, og takk for at vi kunne slippe inn til tikkene og hente han hatt, at synes jeg for tikkene. Og for noen år siden, det er faktisk nok snakk år siden etter håndene, da fikk jeg en traktat opp i håndene, som Levi Johansen har skrivet, i Klaksvik. Levi kjenner ganske nek fra han var skipar i nek år, og så var han i Danmark og Malta i nek år. Han tog også en yrkja, og han har gjort disse her fitt og yrkjene som øyder støttene bløktra. Nila sier, gleden i fjøsenen fyller hvers hjärsta, vismenn vi godle og røygelse vi, offra til battene i kropp og vi glede, han som nå djeva kan, øtlun kan fri. Og henda sanns for det synes jeg nå. Ja, gleden i fjøsenen, at det var, glemte jeg å si at det faktisk at det var Saulron Heraldsdøtter som sang solo for jokken. Og nå får vi da synge en hette den øyneste som ikke er føreskånd, som vi får synge kveld. Behold the Lamb of God, og til Tore vi oss, som har skrivet Henda sangen. Tore vi oss en øyelig gøy sangskriver i Haldie, som har skrivet Nekva sanger, og han løyer til Oslo Gospel Choir. Og nå får vi da høre Marie og Lekjene og Bitten og Jakobsen, synes jeg så for jokken.
Behold the Lamb of God, who takes away the sin of the world. Forever he shall reign. Of his kingdom there shall be no end. Holy is the Lamb. Holy is the Lamb. Holy, holy, holy is the sitting at the Father's right hand, on the throne in heaven. Forever he shall reign. Of his kingdom there shall be no end. Holy is the Lamb. Holy is the Lamb. Holy, holy, holy is the Lamb. One day every knee shall bow, and every tongue confess that Jesus is King. Forever he shall reign. Of his kingdom there shall be no end. Holy is the Lamb. Holy is the Lamb. Holy, holy, holy is the Lamb. Holy is the Lamb. Holy is the Ja, fra Enskon, Holy is the Lamb, så får vi over til først atter, til at dette opprunnelige en dansk sanger som blevet øyelig kjent i Gusser i Danmark, så sørste årene. Og han, jeg halte han vann en pris, jeg er ikke ordentlig 100% sikker på det, men jeg halte der hese bøyer som heter Sven Erik Petersen og Peter Sander Andersen. Han var just en sanger, og jeg halte der vunnet en pris for bästa sang. Lykka mykje for tøy. Vi får høre han i Sera Gau tøyingene til Edmund Williamson. Det Gunri Alesne som synger skål for oss.
Ja. Takk for at du lurte. Nu får du lurte etter bare lekene. Han får synge 2 sanger for dere. Han kommer her at han får med. Han får synge 2 sanger for dere. Og da han vil synge 2 sanger, så får vi da høre stort en bådskap fra paddelekene. Ja, god kveld alle sammen. Det mer en høyre at kunne slippe å spille 2 sanger i kveld. Og den fyrre til en som stender i Nudjus sangbøk, Guds valg, som han heter. Og han nummer 93, veter om tøyer, og det leger eller kjent, In the Bleak Midwinter, en gammel ensker jøla sanger eller salmer. Og hese årene hever Øssur Bergkammer skriva, og helt til å være i 2012 at han gjør de hese årene til heta lei. Vetur om tøyer, kvutna og fjøl, kalder blåsa vindar, iver tun og vøl. Längtande vid lojta till ta söv och sång. Hesa årsens tøy när i hoan tånan ur erva, fyllt och tøy och ång, frauer sång och änglar, prøys til konga kom. Mauer sveipar badens ut, ett och kysser tær. Signa je och tillbär, undrande hinder. Lys till ljus av himlen, iver lav och lån, fägner funn och hirar, himens konga son. Jord och himmel kvarva, skål och öjna fer, men hans navn skal liva som var kongur Gave at det kunde, gavur give her, on så rujtjer vushman, gjørd og hina fer. Fegen tau djeve, honon hjärsta som kom med att frälsa in i rujjesu. Ja, fegen tau
djeve honom hjärsta mot som kommer att frälsa in i rikets sol. Ja, og hesen søttene som synge ikke, man kan säga, en bøgnles jola sanker. Han til en norsk sanker som en som heter Bjørn Eidsvåg har skriva, og jeg trykker vi at det mange som må kjennes vi enda sangen. Han heter Jeg ser. Og jeg halte han også nok så høskende til en sånn høgte som er kommet nå i. Samstundet som det en gledes og fagna var høgt og her vi nek saman og her var det godt, så det også en tog som mest av sorg og sakne. Og akkurat i tilføren så halte jeg årene så gøy at vi kunne tige til oss at jeg ser at vi sudger hver annan og at vi kunne vøyda en hånd og en gøy gjer her som vi kunne. Jeg ser at du trøtt, men jeg kan ikke gå alla skritt for deg. Du må gå de sjøl, men jeg vil gå de med deg. Jeg vil gå de med deg. Jeg ser du hadde vondt, men jeg kan ikke grina alla tårene for deg. Du må grina de sjøl, men jeg vil grina med deg. Jeg vil grina med deg. Jeg ser du vil gi opp, men jeg kan ikke leve livet for deg. Du må leve deg selv, men jeg vil leve med deg. Jeg vil leve med deg. Jeg ser at du redd, men jeg kan ikke gå i døden for deg. Du må smaka han sjøl, men jeg gir død til liv for deg. Jeg gir død til liv for deg. Jeg har gjort død til liv for deg. Ta det unge her i samkomne og i ferie som annan, først i desember man hadde en jævlehald her i samkomne. Ta settet hei et vers på veggen her i salen,
stender i iveren, og så ikke at det ikke nok, men her stender gode være takk for å sigelig og gav og hansara. Det stender i 17. Korintbrevet, som Paulus skriver, til 19. kapitlen. Det er siste verset ut i kapitlen. Gode være takk for å sigelig og gav og hansara. Jeg helt at det var så vekkert av de unge at jeg setter det her av vekken og minner noen ødler i samkomne her. Det som ganger her omhettar som vi halter nå av jævlen. Hesten her kapittel, eller det her som Paulus skriver i hessen kapittel, 19. og kapitlen fram undan, altså 8. og 19. 2 kapitler, det imisk praktiske lærdommer om å djeva. Han skriver om her at det noen fatøk mennesker og som har bruk for å få gaver og jeg så før noen å få pening, halvdig det var mest, kanskje også andre ting, tog det var så fatøk. Og så skriver han om noen tryggvante som øyne er fatøk, eller fatøk, og vil du feien slippe vi å djeva tøymon. Og jeg kommer tanker om at her nå, jævla tøy gavetøy, og vi tar sånn om gaver og om å djeva. Og Paulus sier i hessen kapitlen her at om vi sier at etter føremåne gavetøy, så sier han, ja, utom føremåne, av ikke noen vilja. Og han kallar oss det som det fører vi en kærløksgave. Og så sier han om det at øyenskaper tykkere hever etja mange ånder. Så det skriver han noe ned, og han skriver sånn noe annet, som jeg ikke skal komme inn på. Men han sier mitt andre øyne heter, jeg som jeg skal nevne, at han sier øyne hver djeve, ettersom han setter seg 4 og hjertan, ikke av avhoe, eller av tvingsle, tøy, God elskar gleden djevara. Det er noe ser godt og positivt ved hessen å djeva. Og han som djever, han vil glæver. Og han som fær, også glæver. Men ofte det så at han som djever kanskje glære enn han som fær. Det så godt å kunne djeva, man vil glæver for det. Jeg husker også om det her som hendt nå i som annan noen, hessa skekva eskjener som ble savnet her inn i fergen og rundt om i heimen. Tusenvis av skekva eskjener som vil ha sendt der ut, og de kan skal få det akkurat i hesen døvene, så fatuk og bøttene. Og i imenskon London, her det vite at fatakra døvene størst. Og hvordan godt tiltak det og hvordan bøttene har glett seg til at de kunne fytle på disse skrekkversjoner, og så sendte oss det å glede ånder vi. Jeg husker også om det som har gjort i så mange år, som sjømannskvinneringene rundt om i førjen har gjort. Vi affærer om våre skip, vi gav om til alle sjømenn okkara rundt om i landet. Pappa var en av dem, og har glett Øysene faktisk tusenvis av sjømannen, vi som gav honom som det gjøva. Og nå, hva det, 4 dager til julaften, nå gleder bøttene seg og møter litt til å kunne slippe at pakke gavene opp som det har finnet, som ligger under juletrænen, og alt så honelig og godt. Da Paulus skriver her på kapitlene, så skriver han som sagt nekva imiske praktiske vedløyngar om det hvor viktig det at vi djeva. Men så ender han på kapitlene, og i andre ver, og utan annars har jeg endelig tås om hettar, så sier han, gode være takk for å sigelig og gav og hansara. Hva det Paulus mener vi? Jo, det har vi nok ødgitt at han fer inn og hettar vi Jesus Kristi, som kom til gjerrar, som var føtter som var lyd i baten, og i nær kropp, som vi hører om i hessen døven, og som God gav her nye. Det stender, jeg vet ikke hvordan ofte i Nye Testamentet, at God gav. Men det som vi kjenner kanskje best, eller jeg vet at vi kjenner best, det jo Johannes 3,16.
Tog så elskar jeg godheimen, at han gav sånsøyn hin øynbarna, for at hvert han som tror han ikke skal fortapast, men heva evet liv. Og vån mun, vån okkara, og okkara som vi hevet her i kvöld, at nu tar vi for å halda jól, at vi for å glede på en annan vi gavon, at vi ikke gløyma til ausigelige gavene som han kom vi, god i himmelen. Og til å være frelseren som var føtter, vi minnes han som har lydet baden, men let oss ikke gløyma at han vaks til mann, og han får ut av krossen, han løy, han var vannvirter, og hoavur, og han døy her ute, og det gjør det han for te, og for meg. Og jeg har tidlig mot Jesus som min personlige frelsere. Jeg vanlig at alt som høyrer det her, og jeg har gjort det, eller kanskje jeg gjør det her i kveld, og hese jælene, at jeg kan møte hese gavene, og pakke han opp som er Jesus Kristus sjølver. Takk møte Jesus som tog en personlige frelsere, så vil jælene gledelig. Og tog kunne vi velge å si gledelig jæl. Amen. Ja. Takk for Paul og Barer. Nu får vi halta fram av Syntja i Kaurenon. Og vi får begynne vi en skjera gamlun jólasanje som har ønsken øyder God Rest You Merry Gentlemen. Jeg halte han jeg var ikke god skjermal han men det er kanskje en av de eldste ønsker jólasalmen i behøver. Og det er Ola Jakob Jakobsen som har tøtt han til først. Ja. Jesus Kristus, vår frelsare,
Ja. Fra en gamlen elsker jævlasanje til en annan. Nu får vi til høyre den her som nevnte Once in Royal David City, som i første tøyingene tja Otna Jakobsen sala og eitur her i Davids fagra steg. Ja. Ja. Once in Royal David City. Vi færa ur Anglande, så færa vi atter heima klettarnar, og vera sinter lokaler atter kan man säga. Hetta en yrking til Hans Andreas Djurus, en batna ryma kan man säga til Hans Andreas Djurus, kvit og fører folden kladd i bunan fruja. Og til Jekvan og Læsnes som har gjort lei. Og til bare Læsnes som slipper å synja et vers av Lænes og Papasun. Det kommer her. Ja
geras djuporøyn, rojen nera kinnon, lat seg flyta smav og bøyn, glede er ui sinnon. Kvui der fold og fold er røyn, jøla klokkan jøar, stedle sorg og grøyest møyn, lukas kjenslor Ja. Han hade tog gång kött och vidare kött kommer fram emot ändan om av hessa konserterna. Jag hade i färg att presentera tonläggarna i Jamar som har varit kväll till Johannes Simonsen och David Simonsen, tar botcher, har spalt klaver och bass. Papedora han har spalt orgel. Det är samma har såna musikalska familjer. Og Rekve av Læsjene, han har spalt av trommon. Ja, nu får vi da synge en sang som kanskje heter den nødjaste jævlasangren i kveld som vi får synge. Han finnes til høyt i førskolen Sjålaris om Hamses land. Til hesebøyer Keith Getty og Stuart Townend som har gjort Ulla nekva nødjas holmar som har lagt seg etter å gjøre nekva nødjar og gauars holmar som har gjort hetta vekra lei. Og til Øssur Berghamar som har tuttan til først. Vi endan av sangen så knyta vi en gamlan franskan sang oppui. Nu kunne du høre. Og i hess førnån så det aftur Maria Alekene og Bitna Jakobsen som får synja solo for jokken. Det som Hamses land år fra ferdom boa frels og på om liv og vel handlar tjau foa her var ikke lura jeg får vår og røding ta i gapan kivene vær Jesus han vær født Song, her
Ja, nu er vi kommet til enden, så å si. Jeg synes tøymene det så gikk ser kjøtt, og vi tar nåte og sunnje, og venner til å ha tid som lorsta og hitja, og sånn nåte så løtene senere vi okkom. Arne, enda vi bøn skal jeg bare kunngjøre den her Søgnas og Sanchen, som en ser kjentor, Jølas Holmer, føver falten, og det stender at her et slesist le ur 18. øld, og til Jakob Dahl som tøtte han til først. Så jeg vil bare takke tikkum fire, at tid valgte at lorsta her i kveld og hitja. Alt tid som er her ute, begge, kan man si, her hjemme, av Klektenon, Åttalanda og kanskje til Kips. Vi vevner at de har haft en god løt og sammen vi okkom. Vi vil også takke for de som har hjulpet til her ved opptøk og strøyming og teknikk annars. Utan de har det altså ikke bort til. Så de skulle ha en større tøk fra okkom. Så skal jeg be en bønn. Gå og feir, vi takker deg for at dette lett seg gjøre. Vi ber deg om her at henda løten skal ha virkelig sikning for de som har lusta og hukt her. Herre, takk for disse sangsene som du har givet oss. Takk for inneholdet ut av som om te, og til ausigelige gaver som vi har hørt om før kveld her. Herre, vi takker for jølene, disse høgtøy, herre, vi setter familiene framalige, herre, og vi er sammen med dere nærmeste, og vi ber om, herre, at disse jølene skulle bli en helt særlig jøl, og at vi skulle hava te og i hoa disse jølene for. Så ber om at du østene til alle noen landsmannen hver det ene støtt, og vi tok så østene om disse omstående, disse tøyene som vi er i, og som heter Ari her, har vi bare bra av herre, at to østene kommer åkken til hjelp her tøy vi vidtjent herre, og at jeg skal få en enda kjøtt her. Det ber vi om. Så takker vi deg for alt, og ber vi om at vi er tjåkken og varvet åkken framvis, uten noen dørre navn.